er det siste dag av NM i Oppdal, og vi jentene skal kjøre slalåm i dag. Det var tidlig opp, men det er sykt fint vær og veldig gode forhold i bakken, så det her blir dritbra. Og jeg ligger to bak Thea. Det er en nydelig dag, og vi er klare for å gi gass i andre omgang. Dobbel vinner nå, Thea Louise Stjernesund! Det var kjempegøy. Jeg var litt nervøs før andre gang, så hadde lyst til å vinne. Så jeg marialiserte veldig bra. Men slalåmkjøring ser alltid sykt bra ut sånn bakfra, så det var bare veldig moro. Det var en kjapp og rask løype i andre, noe jeg ikke alltid har vært så komfy med. Så det var gøy å føle at jeg mestret det nå, så supermoro. Dette er absolutt favorittstedet mitt å stå på ski, så beste plassen å gjøre det på. Det var så gøy at mamma kunne komme opp hit endelig og se på meg kjøre i år. Hun har ikke kunnet reise ned på noen av rennene, siden vi bare har kjørt internasjonalt. Veldig gøy at jeg kunne ha mamma i bakken igjen, så det var lenge siden. Nå er det hjem, og da begynner barmark-sesongen. Så nå er det på med joggeskoa og treningst-skjorta, så kjører vi i gang helt til sommeren er over, og ny sesong begynner. Dersom du er keen på å følge med på hva vi holder på med, så subscribe, og så blir det flere videoer og mer kult å følge med på. Ses!